Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der vi bruker delvis integrasjon. Vi minner om regelen, og den er jo slik at hvis vi skal antiderivere et uttrykk på formen uderivert ganget med v dx, så kunne vi gjøre det ved å ta u ganget med v minus integralet av u ganget med v-derivert dx. Et lite tips her er at her må vi se litt nøye på hva som er den deriverte, og hva, noen ganger så må vi stokke litt om på rekkefølgen der. Men vi skal i dette eksempelet prøve å finne den antiderivierte til uttrykket 2x ganget med ln x dx. Det som kan være litt ok da, det er å ta en liten mellomregning, og så prøver vi å identifisere de ulike tingene her. Da kaller vi 2x for uderivert, og så kaller vi ln x for v. Og så skriver vi v er lik ln x, og v-derivert, den er da 1 over x. Og så uderivert, den er 2x. Da må vi antiderivere den da. Så hva er i så fall u? Jo, hvis vi antideriverer den, så er det x i annen. Egentlig pluss c, men det tar vi, denne c-en tar vi med til slutt der. Fordi at hvis vi deriverer u, så får vi 2x. Og da har vi både v og v-derivert, og vi har u og u-derivert. Og vi kan bruke denne regelen vi har. Så hvis vi nå skal finne den antideriverte til 2x ganget med ln x dx, så kan vi gjøre det. Og da skriver vi bare rett her u. Den var x i annen, v er ln x, og så skal vi trekke fra den antideriverte til u, som er x i annen, ganget den v-derivert, som er 1 delt på x, dx. Da ser vi at nå blir jo integranten her ganske enkel, fordi at nå kan vi forkorte bort nevneren her mot den ene av disse to x-ene. Så her sitter vi faktisk igjen med et uttrykk som ser ut som x i annen ln x minus den antideriverte av x dx. Og det kan vi ganske enkelt regne ut. Dette her blir x i annen ganget ln x minus, og hvis vi antideriverer x, så får vi da en halv x i annen pluss integrasjonskonstanten c. Da er vi ferdig. Og her ser vi da at ved å velge v og uderivert litt, tenke litt gjennom hvordan man gjør det, så blir dette her ganske greit løsbart. Og hvis man ender opp i en blindvei, så kan man også prøve å bytte om på hva som er v og hva som er uderivert.